Hei og velkommen til Learn, 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til Learn og denne serien vi lager sammen med NKI. Serien samler forskjellige samtaler innen tema fra NKI sine nettstudier og kurs. I dag så snakker vi om reiseliv og serviceledelse, og i denne episoden så skal vi innom forskjellige ting knyttet til dette her med det å yte service, det å være vertskap, og kanskje også litt rundt det med på en måte kundereisen. I knyttet til opplevelser. Og jeg vet ikke om du, jeg, Øyvind, dere to stykker her i dag, det Jarle og Øyvind. Jeg vet ikke om du, ja, Øyvind, har lyst til å begynne å stille et spørsmål rundt disse temaene til Jarle? Jo, takk. Det gjør jeg gjerne. Du nevnte noen stikkord her allerede, det her med kundereisen eller tjenestereisen er et veldig sentralt konsept som våre serviceledelse og service- og reiseliv vertskapsstudenter studerer og lærer mye om. Og i reiselivet så har det her kundereisen en dobbelt betydning også, ettersom kundene faktisk foretar også en fysisk reise. Men Jarle, om du kunne beskrive kundereisen til en kjøper av en typisk bergandstur, og i det jeg veldig spent på å høre om litt om det vi gjerne kaller sannhetens øyeblikk, eller det første inntrykket, kanskje er det viktigste, hva slags jobb dere legger i det også. Gi et godt førsteinntrykk og legge ting til rette for at den tjenesten dere leverer skal bli vellykka. Ja, kundereisen, ja, den starter jo ved første henvendelse, eller første klikk, egentlig. Kan si at det starter ved markedsføringen vår også, at vi ikke markedsfører noe mer enn det vi klarer å holde. Men når de i hvert fall har valgt da, å klikke på oss, eller da, sende oss en henvendelse eller en mail, så er det jo viktig som første del av den opplevelsen de da får, er jo at vi gir et raskt svar, at de hører raskt fra oss, får en tilbakemelding, enten da om den konkrete turen eller på de spørsmålene de har. Fordi vi vet jo at folk surfer raskt videre og er utålmodige i dag og vil ha en rask tilbakemelding for å kunne på en måte bestemme seg for turen eller få svar på noe, sånn at de kan diskutere dette videre med eventuelt noen de har lyst til å reise på tur sammen. Og da er det viktig å være presis og tydelig i den kommunikasjonen og litt om hva turen innebærer, for eksempel god oversikt over hva de skal ha med seg og så videre. Har du noen oppfølgingsspørsmål, Øyvind? Du jobber jo som fagansvarlig for reiseliv og markedsføring ved NKI. Hvordan tenker du at studentene opplever dette her? Og kunne liksom være med denne utviklingen og forstå disse liksom opplevelsesreisene eller reisene som kundene skal gjennom? Er det noe dere har stort fokus på i studiet deres? Absolutt, både i reiselivsstudiet og andre fag som vi har som handler kun om serviceledelse, så er det den kartleggingen, altså det her med customer journey mapping er jo et verktøy som vi kikker litt på, som har med oss å beskrive hele den kundereisen, ikke bare de stegene som kunden går gjennom i seg selv, men også se litt dypere på hva er det innebærer av ulike kontaktpunkt med tjenesteleverandøren. Og for hvert av de kontaktpunktene, hva er det som serviceleverandøren må gjøre, både front office og back office, som vi kaller det på godt norsk, for å levere den tjenesten. Så begrepet er veldig viktig, og de verktøyene som ligger rundt det er veldig viktig å forstå for studenter, og tror jeg de som skal jobbe med sånne type ting i virkeligheten også. Det skal Jarle få lov til å bekrefte eller avkrefte, men vi skal snakke litt om ting går veldig ofte feil, uansett hvor mye man forbereder en tjenesteleveranse på forhånd.
Og det å ha et bilde av hvor er det i den tjenestereisen eller kundereisen man i størst grad ligger i fare for å gjøre feil, eller hvor det oftest oppstår feil. Det tror jeg er veldig viktig for en tjenesteleverandør å ha en god forståelse av for sitt eget produkt, da. Jarle, du jobber jo som daglig leder i Bergans Adventure, så jeg tenker at dere også kanskje har noe sånn front-end og back-end. Jeg vet ikke om du har lyst til å kommunisere, eller liksom fortelle litt om hvordan dere tenker der, for det er jo på turen, men det skjer sikkert masse i forkant og etterpå rundt den opplevelsen som dere skal skape. Hvordan jobber dere med det? Så alle turer altså, fra konseptdelen hvor vi på en måte kommer opp med en idé og tenker at dette er den turen vi skal gjennomføre, så gjør vi alltid en risikoanalyse på alle turene vi gjennomfører, og utifra det så mapper vi alt av ulike hendelser som kan skje, for eksempel gjennom en tur skade på en kanotur, så har man ulike poster man tar for seg og identifiserer da de ulike farene og mulige ting som kan oppstå, og hva vi da skal gjøre om de ulike hendelsene oppstår, sånn at vi skal være best mulig forberedt om ulykken skulle være ute, hvem man tar kontakt med, hvordan man kommuniserer, og vi har alltid en type vakt på post når vi har store turer. Grønlandsturen for eksempel, så har vi hatt en 24-7 i løpet av hele den turen, eller hele den måneden det jeg har vært på tur, så har det sittet noen og vært klare for å ta imot de ulike samtalene om noe uforutsett skulle skje, for at vi skal kunne hente ut helikopter for eksempel, for å fly de ut, eller roe ned situasjonen ved å bistå de hvis det skulle være en skade eller en medisinsk utfordring som skulle oppstå da. Så sikkerhet er en liksom, viktig ting knyttet til dette her med backoffice-arbeid og hvordan man jobber med turene? Ja, helt klart. Det er det absolutt viktigste, fordi det er der også kunden vil føle en ro. Altså der, hvis vi sitter og er trygge på det vi sender de på tur, eller når vi sender de på de ulike turene, så vil de også oppleve det gjennom guiden og hvordan vi eventuelt håndterer ting, fordi så lenge alt er bra, så funker det som regel, da er folk fornøyd. Men det er jo når ting oppstår at usikkerheten skjer, og da er det viktig at vi har drillet på det og håndterer det på en best mulig måte, sånn at de til tross for en hendelse fortsatt vil sitte igjen med en tur som var en god opplevelse, da. Vi har snakket litt om allerede, men et kjempespennende begrep som kanskje kommer opp er dette her med sånn emosjonelt arbeid, eller emotional labor på engelsk, som akkurat går ut på det at man også går inn i dette her med masse følelser. Vi har mange har sett på 71 grader nord og vet at det er topper og bunner på sånne turer, og man går både på en indre reise, men også på en ytre reise. Hvordan er det for de som jobber med og i Bergan Adventures å gi så mye av seg selv når man er på jobb? For det gjør man jo ofte når man jobber med opplevelser. Jeg tenker at når du jobber med reiseliv eller opplevelser, så er du jo glad i folk, da. Jeg tror det er en forutsetning for at du kunne jobbe som guide eller i en vertskapsrolle, så tenker jeg at du er nødt til å være glad i folk. Og i det så har man jo lyst til å få det beste ut av de folka man også møter. Og det er jo en gang sånn at det er jo mye hyggeligere å være hyggelig enn å gå rundt og være sur. Og det er også noe av, tenker jeg, den innstillingen som guiden har, at de ønsker å imøtekomme og legge til rette for og sørge for at kunden, uavhengig av hvor du er hen, opplever at det blir både sett og hørt og tatt hensyn til. For det er jo en gang sånn, ikke sant, nå er det 12 stykker blant annet som har vært en gjeng da, som har gått sammen over Grønland. De er jo ikke like disse 12 menneskene. Det er jo 12 forskjellige ulike aldre, det er ulike kjønn, ulike behov, sikkert også ulikt trent, til tross for at de har vært igjennom et tungt treningsregime det siste året for å kunne gjennomføre turen. Og da handler det jo mye om guidens rolle å være brobyggeren, lese situasjonen, forstå de ulike individuelle personenes behov, for nettopp å kunne avlaste og kunne på en måte gi den best mulige opplevelsen tilbake til kunden. Og når de opplever at det skjer, så er jo det en god tilfredsstillelse også for guiden, ikke sant? De ser at ting funker, de forstår at de har analysert situasjonen riktig, eller de har sett
de har forstått de ulike personlighetstrekkene som de ulike deltakerne har, og tenker at det i seg selv er en god, både en god bekreftelse og en god opplevelse for guiden å få, og ikke minst selvfølgelig for deltakerne også, å se at de blir sett. Hvordan jobber dere med dette i studiene ved NKI? Det å komme liksom helt inn på det personlige og følelsesmessige planen, Øyvind, var kanskje noen flere spørsmål knyttet rundt det, eller tanker? Jeg vet ikke om du tenker på den type tjenesteleveranse det er å gi en yte undervisning. Det kan være begge deler. Det kan både være for deg som undervisning, men også i forhold til studentene i det å utvikle tjenester, altså som opplevelser eller andre typer tjenester. Da. Mm. Ja, nei, det er et veldig viktig tema og veldig spennende tema. Og for så vidt både det å levere undervisning til den samme gruppen over lang tid, men kanskje enda mer også ta med en gruppe turister på i hvert fall den type reiser som dere har, som er mer sånn ekspedisjonsreiser over flere dager. Det er krevende både for guiden og for gjestene som er med på det. Yte profesjonell og god service med et smil over lang tid, når man kanskje Du nevner at man vil jo helst være blid og hyggelig, men noen dager så er det vanskelig å kjenne det. Og det er da det er tøft. Det samme gjelder gjestene åpenbart også. De har gode og vanskelige dager, og de har tøffe ting de skal gjennom også. Men så tror jeg på sånne type turer, det som gjør turene unik og minneverdig også for gjesten, er nettopp å oppleve både guiden kanskje og også sine medreisende på godt og vondt, at man blir veldig sammensveiset og godt kjent når man opplever helt spesielle ting, og også langt på vei opplever hverandre som mennesker. Godt sagt. Det er spennende å tenke på at man går fra på en måte klær til mennesker og opplevelser. Det er et veldig spennende felt. Men så er det noe som man skiller mellom dette her med soft adventures og hard adventures. Kan du si litt grann om det, Jarle? Det er ikke et uttrykk som vi egentlig bruker masse, men kanskje Øyvind kan si, så kan jeg se om jeg finner paralleller her. Ja, kjempefint. Øyvind, vær så god. Ja, jeg har vel ikke så veldig mye å si om det, men man skiller gjerne mellom de mest hardcore adventure-reisene som krever mye av gjesten fysisk, sånn, ja. Og som også er mer risikabel for gjesten. Mens en type snillere adventures som hvem som helst kan være med på uten å nødvendigvis være i topp fysisk form eller kjempemodig når man begir seg ut på det her. Men dere opererer i hvert fall med ulike nivåer av vanskelighetsgrad og forberedthet på de her reisene, gjør dere ikke det? Helt klart. Det var kanskje ikke jeg som fulgte med helt i timen, men det gjør vi. Og selvfølgelig, de mer avanserte turene våre krever jo mye mer forberedelser enn de som går over 1 til 4-5 dager. Så det er helt to forskjellige tilnærminger, men innholdet på en måte, eller hva skal jeg si, seriøsiteten og sikkerheten og alle de andre elementene er det samme. Bortsett at det er selvfølgelig flere, det er mer omfattende når du skal på en grønlandstur kontra en padletur, altså en av padleturene våre gjennom Nordmarka for eksempel. Så er det en annen sikkerhetsrisiko og vurdering, og det er lettere å få ut folk fra Nordmarka enn det er fra Grønland, kanskje. Det er noen sånne type vurderinger som vi selvfølgelig gjør. Og med tanke på kondisjon og trening på Grønland, så er du nødt til å trene, gå med dekk i flere måneder i forveien og trene deg opp og god på ernæring. Du er nødt til å følge med da, for å kunne være med på den turen, mens det kanskje er litt enklere å gjennomføre noen av de andre turene. Men vårt opplegg og vårt program er på en måte det samme. Det er mer det at
turene har ulike vanskelighetsgrader som gjør at det er lettere for folk som kanskje ikke er ute i naturen hver dag eller er topptrent til å være med på noen av de turene da. Det er litt sånn spennende å tenke på. En av de tingene som vi introduserte med var dette begrepet vertskap, og det tenker jeg litt på, ikke sant? At vertskap jo ofte sånn at man legger til rette for andre, men en del av de tingene som det leverer krever jo også av de som med ganske mye. Altså du må på en måte stille krav, skal du på en, sånn som du sa, noen har trent et år for å dra på disse turene. Hvordan tenker dere liksom rundt dette her med at man også stiller krav til den som skal delta? Ofte innenfor en del service er liksom den som leverer servicen, leverer veldig mye av det, men her det liksom et sånt samspill mellom krav man også må stille til de som blir med. Har du noen tanker rundt det, Jarle eller Øyvind? Kan begynne med Jarle? Ja, altså, dette her en del av sikkerheten også, fordi at hvis ikke de personene som har meldt seg på en tur, de tror kanskje at de klare for å gå over Grønland, fordi de har syklet til jobben hver dag, eller og det har de gjort i flere år, eller de har vært på noen toppturer, så er det flere andre elementer som de skal gjennom på en sånn type tur som de ikke har utsatt seg selv for. Og så det at man stiller krav til folk på en sånn type tur en viktig del av sikkerheten vår for å unngå at man både kommer i en situasjon som kan sette andre liv og helse i fare, samtidig som vi ønsker at igjen å skape den beste opplevelsen for de som deltar på disse turene, og da må vi forsikre oss om at her er folk kvalifiserte til å være med på disse turene. Og så er det som jeg var inne på i sted, at noen turer er litt mindre kompliserte og vanskelige, og du krever kanskje ikke så mye av deg fysisk, men likevel viktig å ha den sosiale veien til stede. Ja, rota meg litt bort der. Det går bra. Eller forberedelser. Eller sånt. Forberedelser, ja, takk. Ja. Hva med deg, Øyvind? Tenker du krav man stiller? Ja, absolutt. Og det interessant, og noe av det som gjør det her type reiselivsprodukt veldig interessant, da, fordi at man nødt til å stille sånne krav en parallell til andre reiselivsprodukter hvor det nødvendig å stille krav er når man tar med gjester inn i møte med andre kulturer. Norske festglade ungdommer kanskje til land hvor man har et litt annet syn på offentlig utagering og lettkleddhet. Så det er mange situasjoner både i reiseliv og åpenbart utenfor hvor det her med kundeopplæring, som man gjerne kaller det, er viktig og nødvendig. Øyvind, vi som vanlig, eller som vi har gjort før i denne podcasten, så er det så fristende å si når vi snakker om reiseliv at vi skal gå inn på landing, men jeg lurer på du, Øyvind, om du har et siste spørsmål til Jarle før vi begynner å runde av. Vi har vært inne på det her med følelsesmessig arbeid allerede, og det har jo med den første linje ansatte å gjøre, og helt avgjørende for oss å skape en god servicekultur i en hvilken som helst virksomhet, det også sette de første linje ansatte, altså de som har den direkte kundekontakten, godt i stand til å gjøre deres jobb. Så jeg litt nysgjerrig på om det her en litt spesiell situasjon for dere, for jeg hører dere har litt sånn kjendisguider som første linje ansatte, som Cecilie Skog og andre. Er det bare sånne type folk dere har i som guider på deres turer, eller er det et bredt spekter av ulike folk som guide, og hvordan trener man de opp og forbereder dere dem på den jobben de skal gjøre? Veldig mange, nei, det er ikke bare kjendiser eller mennesker som medieprofilert eller som kjenner til som guider hos oss. Tvert imot, Cecilie vel en av de få da, som på en måte kanskje er den som er mest kjent, men vi har jo kjente guider i form av at det er kompetente mennesker som er kjent kanskje innenfor sitt segment og sitt kompetansefelt, og som er etterspurte guider som vi bruker, og det handler ikke nødvendigvis om at de
vil ha vært medieprofilerte eller at de store på noe som helst sånt, men det handler om at vi ønsker å bruke de som gode på det faget de skal utøve. Og det en forsikring for oss også, at de vil bli varetatt på best mulig måte. Men, ja, hva var spørsmålet? hvordan man lærer dere de opp? Ja, lærer de opp, ja. Sikrer at de har den kompetansen man trenger? Vi kjører ikke noe kurs, men vi er internt hos oss på hvordan de skal være. Men vi avstemmer at vi sitter med de samme holdningene og verdiene knyttet til nettopp om hvordan de skal være i møte med kundene våre. Fordi det viktig at de representerer det samme og kan stå innenfor det vi står innenfor. Og hvis kunden opplever at Berganza er en sett med verdier, og de som møter dem har et annet sett med verdier, så er det feil samarbeidspartnere for oss, uavhengig av hvem de er. Så det er viktig for oss. Så det avstemmer selvfølgelig i forkant. Men disse er erfarne mennesker som har møtt mye mennesker, som er vant til å se mennesker i ulike settinger, og hvor mennesket og kunden er i fokus, og hvor guiden er der mer som en brobygger og fasilitator, er mer enn en hovedperson da. Men den har jo kanskje anekdoten og historien, ikke sant, fra de ulike turene for å spe på, for å gi turene en god opplevelse for deltakerne. Men vi har ikke noen egne kurs som vi kjører per i dag. Så kan det jo være at det endrer seg hvis vi ser at det behov for det. Tusen hjertelig takk. Da må vi begynne å gå inn på landing, og da har jeg lyst til å spørre dere, hva det lytteren skal sitte igjen med fra denne episoden? Kan jeg begynne med deg, Øyvind? Ja, vi har vært innom mye spennende, synes jeg, men kanskje det her med sikkerhet er viktig. Altså når man tar med en gjest på tur, så tar man på seg et stort ansvar, enten om det er en kjempekrevende vandring på ski over Grønland, eller bare en vanlig pakketur, så er det et ansvar. Og det er kunder som er litt sånn sårbar, fordi de er i uvante omgivelser alle sammen. Så det å ta trygghet og sikkerhet på stort alvor, synes jeg er veldig, veldig viktig. Hva med deg, Arle? Ja, nei, sikkerheten er det viktigste her, og det er det som gjør at folk også føler en trygghet i det å komme seg når de er på tur. Føler de at sikkerheten er ivaretatt, så er det lettere å slappe av, senke skuldrene og nyte det de skal igjennom. Sånn at hvis man blir utsatt for spørsmål eller det de tenker er rare spørsmål da, i møte med oss, så handler det ikke om at vi er nysgjerrige, men fordi vi ønsker å kartlegge for å se om disse menneskene og kundene har det som skal til for nettopp å være med på de ulike turene. Og det er en sikkerhet, en del av sikkerheten vår da. Tusen hjertelig takk. Vi har snakket om kundereisen i reiseliv og hatt besøk av Jarle Næring, som er daglig leder i Berganza Adventures, og Øyvind Grønflaten fra NKI. Og da gjenstår det bare å takke fra oss herfra. Tusen hjertelig takk. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.